Hei, da har vi kommet til oppgave 5.12, og det handler om produksjon av Grandiosa. Vi kan tenke oss at stabburet som produserer Grandiosa ønsker å få en sammenheng mellom arbeidskraften L i antall timer og realkapitalen investert i antall 10 000 kroner, og hvor mange Grandiosa pizzaer de klarer å produsere. Dette er en viktig ting i en bedrift, for da kan du få kontrollen på hva du klarer å produsere, gitt de investeringene man legger inn. Det viste seg at en funksjon på den formen her, hvor da P er antall enheter produsert, er like en eller annen produktivitetskonstant B, gange L opphøyd i alfa, gange K opphøyd i beta. Og dette her kalles en Cobb-Douglas-funksjon. Og det viser seg det da at svært mange produksjonsselskap har funksjoner som oppfyller denne formen her. Så denne formen er en generell form. Og disse koeffisientene, alfa og beta, det kalles gjerne for produksjonselastisitet. Det er en slags følsomhet dersom du endrer L, og det samme er det med beta, som er da en produksjonselastisitet med hensyn på K, altså realkapitalen. Så det er en slags prosentvis endring dersom du endrer litt av realkapitalen eller litt av arbeidskraften. Vi kan illustrere denne situasjonen her med følgende situasjon. Vi kan tenke oss at vi har en produksjon inn, sånn som det her. Og her har vi en produksjon. Og inn så setter vi inn våre innsatsfaktorer. L som er da labor, eller arbeidskraft, og K som er kapital. Inn her så kommer produksjon. Og det er jo da dette her som er da denne funksjonen her, P gange L alfa K beta, og ut kommer antall Grandiosa. Og man kan jo spørre seg selv, hvor finner man disse funksjonene her, og hvordan finner man tak i B, alfa og beta? Vel, det man gjør er at man bruker data, tidligere år eller uker, eller hvilken enhet, tidsenhet man har situasjonen i. Og så bruker man gamle data, og så gjør man en såkalt regresjonsanalyse, altså man prøver da å tilpasse dataene mot alfa, beta og B. Typisk eksempel på dette her er sånn som det her da, hvis vi har et koordinatsystem. Og så har vi for eksempel P her, som funksjon av L. Så ser vi da at det er en slags eksponensial funksjon. Og da antar vi at K, altså kapitalen, er fast. Da får vi kanskje sånne punkter som dette her. Sånn dette her. Etter hvert som vi øker arbeidskraften, og da får vi en sånn typisk en sånn funksjon, en eksponensial funksjon. Og det var det Cobb-Douglas fant ut. Vi kan like godt bytte L med K her, og så får vi da det samme type bilde. Og den alfaen forteller noe om økningen her. Hvor fort endringen foregår, prosentvis endring. Så hvis vi nå går videre her, så skriver vi opp igjen produksjonsfunksjon som vi antar nå at vi har estimert. Så vi antar i prinsippet at vi kjenner B, alfa og beta. Ok, det første vi skal nå prøve å finne ut er, hva er variablene her? Det mener jeg er et veldig viktig spørsmål, selv om vi ikke har direkte spurt oss om det.
Vel, variabler gjenspeiler på en måte hvilke beslutninger vi skal ta. Og det vi skal beslutte her L, som da lik arbeidskraft i antall timer. Og så K, som da investert realkapital i antall 10.000. Okay. Så dette da variablene i problemet her. Det de to størrelsene vi kan endre på. Vi kan endre arbeidskraften, eller vi kan endre den investerte realkapitalen. Så da kommer spørsmålet, hva parametrene? Vel, det B, som kalles gjerne for produktivitetskonstant. Og så det alfa og beta, som kalles gjerne for produksjonselastisiteter. Ordet elastisitet stammer fra økonomi, og et viktig begrep i økonomi, som vi nå skal få en liten pekepinn på hva det handler om. Men dette da parametre, og disse parametrene kan vi tenke oss estimert i forhold til det vi nevnte her, nemlig at vi har historiske data, og vi har fått tilpasset oss en sånn graf som den der her. Fra en sånn graf så kan vi da bestemme alfa og beta og B da. Det vi skal gjøre i oppgave A her, det at vi skal komme med en tolkning på hva B er. For B. Så hvis vi nå ser produksjonsfunksjonen, som da B gange L alfa gange K beta. Hvordan skal vi nå kunne klare å evaluere og se hva B er? Husk at B er en funksjon av L og K nå. Det kan vi tenke oss. Vel, hvis vi nå setter inn 1,1 nå i produksjonsfunksjonen vår, sant? P, altså at 1,1 er et labor og 1,1 er et kapital, da får vi B gange 1 i alfa gange K i beta, er lik, og 1 oppi det etter denne, det er bare 1, og K oppi, ikke K, men 1. Sånn. Dette her blir bare B. Og her ser vi det, at konklusjonen er at B er lik antall enheter produsert med 1 time arbeidskraft, ikke sant? For det da tilsvarer da at L er like 1. Og 10.000 kroner, som da enheten på realkapitalen, som betyr at K er like 1. Sånn. Og 10.000 kroner investert. Sånn. Så her ser vi da at vi har funnet en tolkning for B. Det neste vi skal gjøre nå er å finne en tolkning for A, alfa og beta. Da ser vi på neste oppgave som B.